så det da ikke lenger vi, altså alle som vant til å være I en maktposisjon, som har definisjonsmakten, det brukerne. Og det som Marius sa I sted, dette altså et høreapparat, ikke en ropert. Og da blir det viktigste spørsmålet, hva kan Twitter gjøre for meg? Det blir, hva kan jeg gjøre for Twitter? Bare hvis vi forstår disse mediene ordentlig, hvis vi bidrar med noe som gir verdi inn I de sosiale mediene og I nettsamfunnene, hvis vi skjønner at det handler om brukerne og ikke om oss, så kan vi ha noen som helst håp om å være relevante I disse kanalene, og ha noen som helst håp om å få flere kunder, flere velgere, flere lesere. Jeg tror ikke vi skal tenke så mye på det, men jeg forstår riktig som Marius Svein sa, at hvis ikke du får noen flere kunder, så det en vitser. Jeg tror vi skal tenke så mye på det, men vi skal tenke på hva kan vi bidra med her, og så kan, kommer det kanskje en effekt ut andre. Når vi har snudd på hodet, de som hadde makt, pleier å sitte på toppen, og sitte nederst I den lille tassen under der, og lurer på hva som skjedde. Det var også et kringkastingssamfunn I medieforstand til et samtalesamfunn, hvor alle bidrar, og dette gjør selvfølgelig en masse med oss. Jeg skal prøve å si litt om hva alle disse millionene plattformene gjør med oss som jobber I mediebransjen og med journalistikken. Bruke noen få eksempler. Jeg tror jeg har mye flere enn klokka til at noen får gjøre sånn yes. når det slutt. Jeg skulle begynne med noe som verker med Twitter eller Facebook. Dette til høyre her, en dame som heter Ida Jackson, også kjent som bloggeren Dirbar. Hun har skrevet en sexbok sammen med sin venninne til venstre der. Og I forbindelse med den så ble hun intervjuet av alt som kunne krype på noe av aviser og medier, blant annet Dagbladet. Lesbisk sexbok, det måtte vi selvfølgelig gjøre noe på. Det som litt spesielt med dette her, at Ida Jackson, som blogger, hun var ikke fornøyd med at vi intervjuet henne og skrev om det. Hun blogget oss. Så fort hun var ferdig med et intervju med en journalist, så blogget hun sitt inntrykk av, av det møtet. Hun anmeldte journalisten, som vi anmelder prater og bøker. Var journalisten bra forberedt eller ikke? Hadde vedkommende forstått hva hun holdt på med? Hadde vedkommende vært høflig nok til å lese boka, og så videre? Vi måtte da svare selvfølgelig på dette, og dette var selvfølgelig lenge før vår artikkel, men vi gjør den en gang. Vi bruker litt lenger tid på å publisere andre artikler og utstyre dem med bilder og alt som skal til. Det går fort, men det går ikke så fort, så hun slo oss som hun slo alle de andre. Vi prøver å være tippe og følge oss, så I vårt intervju med henne så la vi da hennes anmeldelse av det møtet inn I toppen av artiklen. Og stort mer meta enn dette her over de kan man bli. Og også dette interessant? Jo, selvfølgelig ikke fordi en relativt perifere blogger som velkjent I bloggemiljøet I Norge og kanskje har noen hundre eller I beste fall noen tusen lesere så veldig viktig I seg selv, men det hun gjør I dag kan selvfølgelig kunnskapsministeren gjøre I morgen eller PR-rådgiveren til en bedrift eller en mektig næringslivsleder. Denne formen for motprogrammering I media bare ett eksempel på hvordan vi som vant til å fortelle historien og definere hvordan et møte mellom journalist og kilde fant sted, ikke lenger det det. Det tror jeg veldig skummelt og veldig sunt. Nå skal jeg snakke litt om Twitter. Mitt skrivebord på jobb-PC-en har en tendens til å se sånn ut litt så raskt og da. Der Twitter over hele tøra, og jeg bruker dette her delvis som et verktøy til å finne saker, delvis som et verktøy til å få hjelp med å skrive saker, delvis som et verktøy til å markedsføre meg selv og mine egne saker, og linke til dem, og jeg har lagt ut på nettet.
bruker det som et, verktøy, kanskje litt mer enn jeg burde til å si her der jeg, sånn det for oss alle. Jeg tror ikke vi skal legge skjul på at sosiale medier var en ganske betydelig man komponent av forfengelighet og egenpleie, og jeg tror ikke det noe gærent heller, for at vi skal se på sosiale medier som noe hvor vi har lov å bruke 25% av tiden på å markedsføre oss selv og dere bryr oss om, og så skal vi bruke resten av tiden på å levere verdien der. Det finnes veldig mange eksempler på det siste, hvordan folk leverer verdien, eller på hvordan det roter til vårt liv som journalister. Alle har sett dette bildet. Vi har tatt med en iPhone av en par som var på den første båten som kom til flyet som styrta i Hudson River. Han skrev den meldingen som lå under der, la ut bildet sitt på Twitpic. Det var lenge før noen journalister med å fortelle denne historien. Dette et annet eksempel. Nip var det første øyevittnet. Ja, det er bare en flyulykke nå. Han var det første øyevittnet til flyulykken på Schiphol, som begynte å fortelle verden om det som skjedde der. Han kom kjøre på motorveien og så dette flyet magetaske ned på ruret der, og begynte å twittre om det. Hadde selvfølgelig da bare øyevittnes, hva skal vi si, ukvalifiserte blitt på dette her, men var da den som fortalte verden det som skjedde lenge igjen, lenge før det var noen journalister der. Hva gjør så vi i Dagbladet? Jo, vi gått på noe. Vi tar NIPs Twitter-strøm og legger den inn som en modul i våre artikler, som vi da publiserer fortløpende, og vi blir oppmerksom på dette i kanskje en halvtime eller 20 minutter eller valg her etter at han har begynt. Der har vi både NIP sin Twitter-strøm og strømmen for alt som skrives om Schiphol akkurat da, som nødvendigvis da er fylt opp av på den måten. Og det gjør vi jo fordi vi erkjenner at vi har ikke mulighet til å gjøre dette bedre enn folk som er der, eller enn summen av alle som driver og støvsuger nettet for det aller siste om dette her. Så vi tenker at det skal vi bare vise frem, og på en måte tydeliggjøre at vi er et work in progress. Vi lager en artikkel, vi oppdaterer den hele tiden, vi lager nye artikler, men her kan du se hva alle andre mener om dette akkurat nå. Jeg så det sto i beskrivelsen av hva jeg skulle snakke om kildekritikk og sånn. Jeg tror at her er et lite dilemma i forhold til det, fordi dette som skrives her er jo da ikke noe vi har verifisert på noen måte. Og jeg tror det var en diskusjon i media nå på hvordan dette skal, det finnes noen regler for dette, jeg er faktisk ikke helt sikker, men altså er dette noe som ligger inne med vårt redaktøransvar? Eller er det ikke? Det er en dyktig diskusjon. I mellomtiden så prøver vi å være tydelig med å si at for eksempel da jeg brukte dette samme grepet fra The Pirate Bay-rettssaken, så skrev jeg under denne Twitter-tiden at jeg klarer at dette her er en Twitter-strøm som er full av Pirate Bay-sympatisører, så ikke regner med å få det objektive bildet her. Dette er bare de som twitterer og er engasjert, og har mange grunner. De er stort sett Pirate Bay-sympatisører. Hva skjedde med denne saken? Eller en av mange saker om Pirate Bay, og hvordan jeg kunne bruke Twitter? Jeg mener, det beriker jo det vi driver med. Vi kan lage et journalistikk, og jeg tror at summen nå blir at mange vil ha vår av din artikkel, fordi jeg kan oppsummere. Jeg har holdt på å skrive om dette i 15 år, og jeg kan oppsummere og si hva var det egentlig som skjedde. Var det som vant i rettsfallene der, var det forsvarerne, eller var det akkuratet? Og det gjør det med evalueringer og bruke det jeg finner av kilder, så på en måte destillerer jeg en slags fortelling av hva som skjedde. Noen synes det er verdifull, andre vil bare ha teppebombing med alt som sies om dette her, og på denne måten så kan vi da folk få begge det. Dette er et litt utklipp av Twitter-strømmen til Eugen Brandahl Larsen, som er en av vaktsjefene i Dagbladet.no. Han har gjort seg noe som jeg tror ikke så veldig mange andre har gjort, det er at han twitterer når han sitter på vaktsjefplassen på jobb om sine fortløpende redaksjonelle vurderinger. Hva skal vi ha på oppslag nå?
funker dette, hva går best, dette riktig, og så videre. Jeg vil se og se hva slags ting han skriver her. En form for sånn åpning av de interne liksom, prosessene som ligger til grunn for at man, hvordan man redigerer en tabloid nettavis. Dette ikke noen strategi fra Dagbladet Vestlandets side. Dette bare at han fant det som samme kult å gjøre, og jeg får det ingen som har stoppet ham. Jeg tror det helt riktig. Det en fin måte å invitere leserne enda litt mer inn i det de holder på med, og selvfølgelig også en måte å invitere dem til å fortelle oss akkurat hva de mener om det vi gjør. Fortsatt så det viktigste verktøyet vi har i Dagbladet nå for interaksjon med brukerne våre. Man kan kanskje kalle det vårt viktigste sosiale medium, det kommentarfeltet under våre egne artikler. Jeg skrev en artikkel etter terrorangrepen i Mumbai, hvor det ble veldig tydelig for veldig mange av oss hvordan dette her virker, som jeg har snakket om nå. Den artiklen var på nettet noen timer etter visten seg at NRK Beta hadde skrevet en ganske lik artikkel, ikke en lik artikkel, men en artikkel som bare også sa de samme tingene. Det var på en måte åpenbart, nå skjer noe her, nå er det noe som er i ferd med å ta av noe voldsomt, og mange av oss som er opptatt av disse tingene, som jobber i grenseland mellom journalistikk og teknologi, tenkte nok det samme. Da fikk jeg selvfølgelig høre det i kommentarfeltet. Det ble beskyldt da av en leser som kalte seg NRK, en firma at det var NRK, for å plagiere NRK Betas artikkel. Det er noe yngre å høre for en journalist, så jeg var inne og prøvde å svare ordentlig. På toppen av oss hadde jeg som utsatt at hele Dagbladet Vestlandets kommentarsystem krasjet like etter at et innlegg var publisert, så du så hva for den paranoide leseren der ute, som om Jan Omdahl hadde gått inn og slettet alle kommentarene, for han ikke likte at noen gitte spørsmålstegn med hans integritet. Jeg fikk da fyrt opp igjen og svarte at nei, dette her var bare et henduel, og når dere ser på artiklen så er den ikke plagiat, den er, som jeg nettopp sa, et uttrykk for at det er nok mange som tenkte de samme tingene om dette her akkurat i dag. Heldigvis var da kollega Øyvind i NRK Beta hyggelig nok til å gå inn i kommentarfeltet hos oss og si det samme, at dette er ikke plagiat, det er noe at vi er på samme banehalvdel. Sånn er det hele tiden på Dagbladet. Vi har brukt mye ressurser på å bygge opp et veldig sofistikert kommentarsystem, som gir oss en voldsom nettdebatt. Noen ganger er den veldig god, noen ganger er den helt forskjellig. Jeg har vært og hørt på professor Bernd Hartvedt kalle hele nettdebatten for en kloakk. Han hadde aldri vært med i noen nettdebatt, og visste ikke hva han kloakk var, visste det seg, men han syntes det var noe kloakk alt sammen. Vi syntes det er veldig utfordrende å gjøre bedre, men vi synes at det er ekstremt verdifullt. Vi synes vi gjør journalistikken vår bedre, vi synes vi gjør totalopplevelsen av å lese en nettavis bedre, og det er et eksempel på en måte å flytte noe av grunnleggen til de sosiale mediene helt inn i kjernen av det vi driver med, nemlig inn i artiklene. Hos Miriam har jeg snakket med meg på tid også. 5 minutter til deg, ja. Kjører deg. Ja, det er ikke. Det har jeg ikke. Har jeg ikke noe mer, ja. Ja, men da kan jeg kaste inn et spørsmål som jeg har. Ja, jeg har jo det. Den får jeg til, altså, sjekke med deg i sosiale medier. Det er en kar som lurer på i forhold til dette med Twitter og alt sammen. Når tar reklamen Twitter? Når reklamen tar Twitter? Yes. Jeg vet ikke, altså, det er det er jo et spørsmål om hvor smarte, om vi som startet Twitter er smartere enn vi er lovlig, rett og slett. Man kan vel nesten si at reklamen er kalt Facebook. Hvor var det på Norge, hvor Mark Zuckerberg åpnet for apps og for å gjøre et tilett ved hvor alle trenere kunne bygge hva de ville omtrent. Og da ble det plutselig for meg gitt Facebook fra å være et kult lite sted til å bli en personsmaskin, som jeg må nesten ikke bruke lenger i det hele tatt. Det er klart, hvis noen klarer å finne en måte å dytte kommersen inn i Twitter på, for nå er det en veldig ren og enkel og ukommersiell arena nå, så blir det kanskje mer penger i den stunden på disse guttene, men så blir vi lei, og så blir det noe annet igjen.
For dette jo, som jeg sa I sted, dette ikke en arena hvor du skal brøle om hvem du eller hva du har til å selge. Det en arena hvor du skal være med I en samtale, og da tror jeg at kommersen ødelegger mer enn den gammel en sånn tjeneste. Jeg vet ikke, svarer jeg bare, jeg vet ikke, men jeg holder ikke den måten. Spørsmål til Jan. Jeg skal bare si en ting til. Dette data min nye, et par år siden jeg tok det bildet, men jeg har tenkt å si at igjen så har Marius vært før meg med dette, men altså, hun av en generasjon som ikke bruker noe av med sosiale medier. Hun aner ikke hva gamle internettmedier omtrent. Hun aldri på data enda eller noen tilsvarende for 12-åringer. Hun bruker bare medier som handler om deling, og skaping av innhold. Det klart, YouTube, Facebook, MSN, Google, Wikipedia, det de tingene hun bruker mest. De to siste I sånn lekse-sammenheng, og det andre til å legge ut tøysete bilder av seg selv, og kommentere bilder av noen av masse kontrakt, men det en generasjon som kommer at bare ikke I nærheten og interessert I gamle internettmedier. Derfor må vi bare erkjenne at skal vi være med på mediegaloppen videre som journalister og som eiere av mediebedrifter, så må vi ta bondyren til nærmengen og være veldig nysgjerrige på hva som foregår inn I hullet på alle disse folkene og komme til på barnehommet til de som befolkning på stedet med dem og prøve å skjønne hva de holder på med der. Hvor mange det I lokalet nysgjerrig som bruker filtre? Det små spørsmål I denne kommunikasjonen. Ja, hvor mange bruker det nå? Ja, jeg kan bare si når jeg her som gjort at det fryktelig mye meldinger som kommer inn både på spørsmål og deg og tanker, så det jo et stremt kraftfullt kommunikativt verktøy. Både en flere plattform på en måte uttrykke meningen. Nå kan flere spørsmål til Jan, før vi tar kjøret her. Sige litt fra denne. Du har hatt en bilde av deg for det skriver og kjører som du for et brevvalg, så var det litt som du har litt skal og jeg vet ikke fra mange som er til en sånn mangelig. Ja. For det jeg skrevet om allerede positivt på YouTube, det de har hørt om etter. Skulle Spørsmålet var apropos poldraten I Tyskland, som lå I den høyre balten på min voldsomme bitvekk flybeleder-aktige PC-skrivebord. Om det kommer en dag hvor disse gærnene som nå legger ut skrytevideoer på YouTube før de går til rett på, om vi en vakker dag snart begynner å livestreame. Norge? Ja. Nei, det godt spørsmål. Quick og sånne mobile videostreaming-plattformer gjør det veldig enkelt, så det sikkert, som du sier, bare spørsmål om tid. Og ja, det jo enkelt det, men guffet å tenke på, men det jo ikke noe argument for eller mot noe som helst, det bare sånn blir det. Vi kan ikke skru da. Gjernen jo ikke alle tider tatt til bruk alle påvirkningsmidler som har vært tilgjengelig. Hvis du da får farge på litt av debatten, men I tråd med det du sier, så jo litt inne på å tendere I forhold til dette med parkverden. Det der, du kan dette skru av eller på. Det litt sånn, ja. Jeg jo blant dem som blir beskyttet av plattbransjen for å være piratforkjemper, fordi jeg har sagt at det nytter ikke å forbi på en måte teknologiens muligheter. Du må tegne det at når halvandre og nordmenn bruker en sånn teknologi, så trenger man antageligvis å gjøre noe med åndsverksloven. Man kan ikke sette halvandre om bordet I fengsel. Loven skal reflektere rettsforfatningen I samfunnet og de teknologiske realitetene, ikke være et sånt pålegg som ikke har noe med folks virkelighet å gjøre. Da har vi på en måte glemt ut hvordan vissen skal fungere. Hva minutter til Disse tingene? Ja, og bruker
hvor disse tingene skal være I å få en utdanning som journalist. Nei, om man kan få en utdanning som journalist, så det en utdanning som Hva slags utdanning viktigst I fremtiden for folk som blir journalister med takk på disse tingene? Aviser og mediehus rekrutterer jo etter hvert mye mer enn I min tid, da man bare begynner å skrive I rockavis som 20-åring og plutselig så var man journalist. Så rekrutterer de jo etter utdanningskullene på de etablerte journalistutdanningene, og jeg tror det kommer til å være sånn lenge enda, men spørsmålet om disse journalistskolene klarer å ta opp I seg disse tingene fort nok, sånn at journalistene fortsetter å være gode på dette, og jeg merker jo uten at jeg skal kritisere mine kolleger I papiravisen, så merker jeg at det en veldig stor forskjell på hvordan de som har jobbet med nettet lenger tenker, og hvordan de som jobber I papir tenker. Det en større vei å gå fra å være papirjournalist med en masse kvaliteter der, til å klare å ha hodet skrudd sammen på denne måten. Så hvis vi satt en papirjournalist inn I den hverdagen her, med twittering og alt det der, så tror jeg hodet der bare hadde eksplodert. Ikke fordi det dårlig journalist enda, men det en annen måte å gjøre det. Det tar masse tid å få alt dette her liksom inn I kjernen av journalistutdanningen. Siste spørsmålet. Tror du at utviklingen etter sosiale medier og den som vil påvirke fjernsynsplanen, altså vil du også ta ord for det, eller tvinge den til å endre seg? Hvis ikke noen aller spørsmålet, vil sosiale medier og nettet liksom påvirke og tvinge fjernsynskanalene til å gjøre ting på en annen måte, og det tror jeg svaret på, det tror jeg udiskutabelt ja. Vi ser det jo forslaget allerede, nå skrev jeg akkurat en kommentar for et par dager siden, men det gladhuset som begynner til helgen, var alle mediehus I Norge skal prøve å streame live fotball over den samtidig, og så skal det bli moro for de som prøver å komme ut på en barn I magen på .com. For da internett hardt ut å kjøre I Norge hvis skrek som har folk på fullt av. Nei, jeg tror at TV, se på hvordan det på, tenker da, de legger ut det der noen skulle bo, nei, det ingen skulle tro at noen ville bo I BitTorrent format og setter opp en egen tracker som nøyaktig den samme tracker som Pirate Bay har for å distribuere dette her, fordi de ser at det den billigste, suverent billigste måten og den beste måten å spre mye data fort til mange brukere for en svært liten penge for denne måten. Så det et eksempel. Jeg tror vi veldig fort på vei vekk fra sendeflat-tyrannier som TV-kanalen har ledd av. I løpet av få år så tror jeg vi alle ser hva det nå. Ta en liksom en film som går på TV-kanalen, så tror jeg at den halvparten av de som ser filmen, ser den på et annet tidspunkt enn selve fordi de har trykket på opptaksnappen på TV-eieren sin. Allerede opp til halvparten. Og hva forskjellen på å se en lagret fil på PDR, eller å laste den ned fra et annet sted på nettet, altså dette flyter sammen, og plutselig så TV-kanalen merker det lenger, det bare at du har et TV-hus som produserer innhold for internett, og så må de gjøre det direkte ved der hvor folk ønsker å konsumere det, og det liksom ikke nødvendigvis start på den gode måten, så det kanskje det. Da sier vi tusen takk til Jan. Og så en applaus og kjører til kvart over, og da kommer de politiske partiene som skal ha en intro hver enkelt dag I, og så blir det da paneldiskusjon. Da kommer de partiene som jobber etter sin daglig, og jeg gleder meg veldig til å høre hva de tre partiene, de tre store partiene som gjør på alt for det. Ja.
Det är så jag får bli lite hjälp med filmen, va? Ja, ska vi gå här? Nå ska vi gå och intervjua. Kunde jag klart så lite så är det ett sted. Bra. Ska vi bara köra till mer på en spår? Vi lever jo av det som er vanlig mellom, hvor det liksom ikke på nedenfor. Det ikke sluttet nå, hvor vi skal sitte. Vi har en sånn.